Jeg har lagt 5 millioner sverd, og jeg er veldig glad i de. Så i dag skal jeg vise deg hvordan at jeg lager de. So it comes out like that, and then it comes in like that. Oh ja. Like this. Ja. Her er et fint stykke, vet du. Awkward silence. Nå må vi forme det bladet litt, da. Skal jeg hogge? Eller skal du hogge? Kom du. Er det sånn du tenker? Ja. Ja? Det er omtrent. Ikke bare å liksom bli ferdig som er. Ja. Det er litt moro å holde på med det. Dette ble som jeg tenkte det skulle være, så jeg er veldig glad.